Kan vi starte med å si litt om når dere la planen for det som skal skje i Bodø? Vi satt jo og så på Bodø/Glimt spille kamp da, på Marbeia der. Både hjemmekampen og bortekampen vel mot Altmar. Og vi så jo at Altmar lagde problemer for Bodø/Glimt på mange forskjellige måter. Så tenkte vi at vi må jo prøve å utnytte det vi også. Så da diskuterte vi oss litt frem og tilbake og endte jo opp på 3-5-2, 5-3-2 defensivt, 3-5-2 offensivt, som ja, kunne gi Bodø/Glimt utfordringer når du tok frem ballen. Så litt om det nå, men kan du ta oss litt inn i den planen uten å si form, selvfølgelig? Ja. Ja, det går jo litt på hvor våre styrker ligger, hva vi egentlig ønsker å få til når vi har ballen selv. Om du da spiller fremover, eller om du har brudd, kontring, eller hva vi skal kalle det, gjenvinning. Litt på hvor motstanderen er mest sårbar hen. Og så kan du også snu det rundt andre veien, altså hva er den største styrken til motstanderen du spiller mot, som du må på en måte prøve å nøytralisere da. Og jeg synes vi klarte begge deler ekstremt bra, spesielt første omgang. Så blir det jo et kjør, og vi leder jo 1-0, så det er jo naturlig at hjemmelaget kommer ut med full gass etter pause og setter oss under press, og det gjorde de også i en 15-minuttsperiode. Da klarte vi ikke å få tak i ballen nok, eller befrie oss, eller få overtak i en periode. Det ble liksom veldig mye på oss, og så dødde jo det litt ut, og så kom vi litt inn i det igjen, og da hadde vi kontroll, og så er jo fotballen sånn at du lever jo av enkle situasjoner, og plutselig får de en straffespark, og da får de energi og føler at de er på gang igjen, og så kommer 2-1 rett etterpå, så det er sterkt av gutta å tåle disse to nedturene der, for det var litt ufortjent sjansemessig at Bodø/Glimt skulle lede 2-1 frem til da. Kan du si litt om jobben som blir gjort på feltet med å få øvd på den planen i løpet av hele uken? Det vi skal vise her nå er jo, vi skal legge det på helst etter den tirsdagsøkta. Hvor tidlig jobber vi med, og hva kan du si litt om det? Ja, nei, altså det er jo, jeg tror det hvis du skal bli best i fotball så må du håndtere ganske mange ting. Og vi har jo så vidt begynt med å utvikle et bredt spekter. Og da snakker jeg om både angrepsspillet og forsvarsspillet, for at fotballen er en enorm utvikling fra sesong til sesong, og du må på en måte være med på alle faktorene som er viktige, og da hvis du klarer å legge det grunnlaget i bånd, så kan du tilpasse det veldig forskjellige ting, små nyanser veldig fort. Det er jo ikke sånn hvis du går fra en måte å spille på som for eksempel skulle være possession da, og gå til å være totalt anti-possession. Det spranget er alt for stort, så det er små ting om du spiller med 3-4-3 eller 4-3-3 eller 3-5-2 eller 4-2-3-1 eller det er veldig lite forskjell på det egentlig, det er utførelsen som er avgjørende, og så har du selvfølgelig også med spillertypen du har. Men vi ville jo ikke vise dette for tidlig, vi ville ikke stresse opp spillerne våre heller, fordi at vi sleit jo fælt med å få det nivået på treningsfeltet inn i treningskampene. Vi kjørte oss fast, vi så veldig skjør ut, veldig sårbare ut, unøyaktig ut, og ble ekstremt straffet for det, og ble tydeligvis preget av det da, selv om det var treningskamper på en måte. Men det var jo om å ikke snakke for mye om det da, for hvis du lager et problem enda større enn det egentlig er, så har du et gigantisk problem. Så vi prøvde å ta det ned og snakke det ned, og heller komme med trumfkortet som vi trodde det skulle være. De siste dagene inn mot Bodø/Glimt-kampen så at ting satt, og det gjorde det veldig fort. Og da får du et løft da, både i gruppa og oss rundt, at dette her kommer til å fungere, og det stemte. Du gir jo taktiske drypp allerede på tirsdag. Hva gjør man på, la oss si, den første treningen i en uke inn mot en kamp? Det er jo 5-6 dager før kamp. Det er jo litt, jeg tror det er viktig at du får en forståelse på hvor sterkt dette er. At dette er jo en tillit mellom trenerteam og spillere, at vi gjør jo ikke endringer for å gjøre oss svakere, vi gjør jo endringer for å gjøre oss sterkere, og det å kunne beherske ting og ha gode opplevelser da. Och det har vi ju försökt haft hela vintern på träningsfältet, så det har inte varit någon manko på det. Men vi har inte haft så voldsomt med god upplevelser i träningskampen. Så det är rart med det där när du går ut på en fotbollsbana och upplever att det du har tränat på fungerar. Då sker det nog med psyken och den mentala styrkan till var och en. Och det var exakt det som sker i Bodø/Glimt. Jag husker ju när Drillo sa till oss när vi skulle möta England för exempel att måtte vi inte undervurdera England. Och då har det kommit långt. Så, men vi har inte kommit så långt än att vi kan undervärdera Bodø/Glimt. Det är vi inte, men vi har en lång väg att gå på många områden. Torsdag så är det en social grej där man spelar bowling och spiser middag sammen. Kan du se lite nu så här lite fram, kan du se lite vad som sker på torsdag och varför det är viktigt att ha det sociala? Det sociala är otroligt viktigt, føle trygghet till varandra i en annan setting än i fotbollsgarderobe och ut på träningsfältet. Vi har varit mycket på tur. Det är en fin gäng som passar på varandra och det är god stämning där. Men det att träffas i lite andra settingar då, spela bowling och få ledd lite och konkurrera lite utan att det är allvar på en måte. En middag där praten går runt bordet på olika ting. Dukka upp kanske något annat än fotboll där också som är viktigt här i livet. Så jag tror det är bra att du lär varandra känna på lite fler måter än bara i garderoben ut på träningsfältet och i kamp selvfølgelig. Och så har det varit ett uttryck som har blivit brukt mycket den sista veckan som heter stay in the boat. Kan du säga lite om stay in the boat och vad det betyder för oss? Ja, det betyder ju det att vi kan starta med hälsan. Kan du starta med stay in the boat? Ja. Stay in the boat betyder. Ja, stay in the boat har ju varit brukt mycket den sista veckan. Martin, mentalcoachen vår, har varit inom här. Han var ju med på träningsläger, han delvis inte allt men många dagar dem, både på Gran Canaria och här. Och han observerar oss, kommer med inspel både till tränare och omspelaren och snackar med spelaren. Och det är otroligt viktigt att i ett fotbollslag att alla reagerar på detsamma, vill detsamma, tänker detsamma så fort som möjligt, önskar detsamma och hjälper varandra och ställer krav till varandra och pushar varandra till att bli bättre. Det är klart att när det går bra så är det ju lätt att glömma varför det går bra. När det går dåligt så är det ju lätt att bara skli ut av det och ska pröva reparera det själv. Ett fotbollslag är alltid ett kollektiv med individualister inne där som också måste få lov att ha en frihet för att få fram kreativiteten sin, för du är nöjd att ha folk som gör eller spelare som gör forskel på som du kan vinna kampen med då. Men innanför bestämda ramar, alltså sånt så att det är stay in the boat. Så hvis du begynner å hoppa ut och to begynner å hoppa ut och paddla eller ror i forskjellige retninger då lyckas ju inte fotboll. Så det är lite sånt, så vi har fått en knagg att hänga det på då. Så det är ett mentalt spel och en psykologi som betyder extremt mycket att du har hodet på rätt plats. Kan du säga lite om din roll på kampdag? Vad du fokuserar på och hur du motiverar spelaren? Min roll på kampdag där är ju egentligen lik, men den är forskjellig för det att settingen, tidspunktet på året, motståndaren, ingången till kamp forskjellig, arena forskjellig. Träningsveckorna har varit forskjellig, alltså träningsveckorna är lika, men prestationerna, ting som har fungerat, ting som har inte fungerat, alltså du är ju ansvarlig för det här. Det är klart, du har ju alltid den här frykten, rädslan för att det ska skära sig. Och då får du ju skärpa sansen din. Ju närmare du kommer kamp, ju mer uppmärksam är du på små ting som kan ge ett kick till en spelare. Som du kan få lyfta prestation hos. Eller du uppfattar ting som är i färd med att spräcka för det, och tar det för det spräcker. Och ge någon små tips då, så är det ju tröjlurt att du har korta spelmöten. För det att då du sklir fort ut av det. Sånn var jeg selv. Hvis du står der i 20-25 minutter og forteller sånn, det går ikke. Kort spillemøte konsis, for det du forteller der er jo egentlig bare en forsterkning av det du har gjort gjennom treningsuka. Så er det noen små ting da som kan trigge, og det er jo dem du leter etter. Og så er det aller viktigste det å ha tenkt gjennom alle slags mulige scenarier, sånn at du ikke står på sidelinja der och är villrede och rådvill, vad gör vi nu, och sånt. Du måste faktiskt ta valg fortlöpande. Og det er jo kanskje den viktigste jobben, er at spillerne føler og ser at det er noen på siden som kan hjelpe dem hvis det trengs, eller endre noe hvis det trengs. At det ikke liksom bare sklir ut i 10-15 minutter og står og ser på et problem som blir større og større og større. Så du må være skarp på kampdagen, på sånne ting selvfølgelig. Kan du si litt om motivasjonen din for denne kampen der? Den er like uansett. Altså min motivasjon er at jeg går inn for å prøve å vinne alle kamper jeg stiller opp i. Det er jo det konkurransen handler om. Og så er det jo også viktig å huske at for å ta steg så må du passe på at du har utvikling der. Og utvikling kan jo være på mange forskjellige måter det. Så det strekker seg til nye mål, pusher, setter nye krav. Hvis en spiller har tatt et steg, så kommer det et nytt krav på at nå har blitt bra på dette her. Det neste for at du skal bli enda bedre som spiller er det eller det eller det. Og så må du følge det opp da. Prate med spilleren, vise video, spillersamtaler, lagdeler, observere, bruke folka rundt det sånn at du har en felles interesse for at dette skal bli bra. Vi leder 1-0 til pause. Hva var viktig for deg å ta tak i pausen? At vi fortsetter å... Ja. Vi ledet 1-0 til pause og hadde jo brent noen sjanser til muligheten for 2-0 i alle fall. Det som er viktig da er at du fortsetter med det du har lykkes med, og så vet du at det sitter noen i andre garderoben som helt sikkert kom til å gjøre noen justeringer. Og det var veldig synlig, det kom veldig fort fram. Det brukte vi litt tid på for å på en måte demme opp for. Men det viktigste er å fortsette å gå fremover. At vi ikke begynner å tenke på at nå skal vi forsvare en ledelse i 45 minutter. Men du må gjøre jobben, da blir du presset bakover, ja, da må du forsvare det. Kan du angripe, så er det omgjøret selv, da går det så mye folk som mulig, så at du får en god sjanse til å skåre mål. Og vi skårer jo 2-2-målet med 7 mann i og rundt 16-meteren til Bodø/Glimt. Og forsvarstrioen står 15 meter over midtstreken. Det er sånne bilder som ikke folk ser, men som gleder med da, det betyr at hele laget er med i angrep. Og du ser jo en del av dette i første gangen nå, når vi angriper så er det 7 mann i og rundt 16 meter til Bodø/Glimt, og det er bra tall. Da vi kom i garderoben på mandag etter å ha flytt hjem fra Bodø, så snakket du om, etter at Martin snakket, om at dette var en opptur, men vi har en lang vei å gå. Kan du utdype det litt? Jeg vil jo bli best i alt. Det er det som er drivkraften min. Ja, fotballens resultat måles jo på antall mål du skårer eller unngår å slippe inn. Men jeg vil jo gjerne ha et lag som behersker alle spillets fase. At du kan være totaldominant, at du kan kontrollere spillet, at du har ballen mest. At du har flyt i angrepsspillet ditt med masse folk i angrep. Om det da er gjennom angriper langs siden, eller i mellomrom, eller bakrom, eller om det er på innlegg, eller... Det spiller ingen rolle at du har alle særlig ferdighetene innad i repertoaret ditt. Det gjør det til det beste laget, at du behersker alle spillets faser, og det er det jeg mener med det. Nå valgte vi en kamp med inngang der vi skulle kontre med ekstremt mye folk. Vi slapp å drive tempo, for det gjorde på en måte Bodø/Glimt litt for oss, så vi ble med på det. Og utnyttet det noe. Neste kamp kan bli helt annerledes, da er det vi som må drive tempo, kanskje. Det vet vi jo ikke. Odd kan jo velge hvilken som helst strategi dem, uten at vi kan gjøre noe med det. Men vi må jo beherske kampen sånn som foregår ut på banen, altså spille kampen som den er. Og det er det jeg mener med det, og så er jo ikke tvil om at vi ønsker å ha i gang et eget produktivt spill i mye større grad enn vi hadde i Bodø, for da var det mye kontringsbasert, så det er et av temaene jeg tenker på, og vi vet jo hva som forventes her. Det er ikke nok å vinne nødvendigvis bestandig, du må ha underholdninger på plass, og så er det jo en små nyanser som kan skille mellom dette der noe sånt. Hvis du drar strikken litt for langt, som jeg føler at vi har gjort i vinter, det ble kanskje litt for mye på en gang for spillergruppa, og litt for sårbart. Men vi gir oss ikke på det. Vi kommer til å fortsette med det, og balansere det inn da. Kanskje ikke ta like stor risiko i oppbygging av spillet for eksempel som vi har gjort i treningskampene, men vi må dit. Skal vi klare å spille av lag som kommer mot oss, så er vi nødt til å bli trygge på det. Og der er jo for eksempel da Bodø/Glimt mye lenger frem enn oss i akkurat det der, men det er ikke dermed sagt at vi ikke kan ta dem igjen på det.